Mormoren. Klokka er 12:05. Jeg sitter og jobber, kan man trygt si. Jeg sitter og skriver noen e-mailer og har svart på litt e-mail, så... Eller jeg har vel ikke strengt tatt svart på noen. Jeg holder på å skrive e-mail, heter det. Så det er det jeg gjør. Jeg har også booka time til bilen på verkstedet. Så har jeg planlagt når jeg skal skifte dekk på bilen, og så har jeg planlagt med mamma, fordi vi skal ut og kjøre en tur på mandag, for vi skal finne en barnehage som hun skal jobbe litt i Sarpsborg. Og så har jeg kjørt farmor til legen. Så det har skjedd mye, selv om klokka ikke er så mye. Så nå sitter jeg som sagt bare og skriver litt e-mails og sånn, så skal jeg gjøre ferdig det, og så skal jeg rydde stua, fordi nå ser det ut som Lina har slått ned her. Og det er ikke bra. Så det skal jeg gjøre, men jeg skal bare gjøre meg ferdig med sånne bloggting først, og så eller blogg og YouTube ting først, og så skal jeg rydde etterpå. For det er viktig å ta det sånn etter rekkefølge, tenker jeg. Det er greit å gjøre seg ferdig med én ting først, og så hoppe videre. Tid for lunsj. Jeg skal ha en propud proteinpudding med sjokolade. De her er så gode. Jeg kjøper dem i Sverige. Smaker sjokoladepudding. Gir masse proteiner og ikke så gærent med kaloriene. Så da, hva er bedre, sier jeg bare. Ok, så i stedet for å begynne å rydde med en gang, så bestemte jeg meg for å krølle håret. Nei, jeg ble litt inspirert av, jeg lå og så på noen Pentatonix-videoer i går før jeg gikk og la meg, og så hun, Christy, er det det hun heter, hun kvinnelige Pentatonixen, hun hadde håret sånn, liksom luggen sånn bak, og så hadde hun krøllehår, og det synes jeg var så fint, så jeg hadde lyst til å prøve det også. Er ikke like fin som hun, men... Det har ikke noe med hår å gjøre. Jeg synes hun er veldig pen. Men nå skal jeg begynne å rydde. Nå er det plutselig bare 1,5 timer til jeg må hente handlelista hos farmor. Så litt mindre tid enn det jeg hadde tenkt å bruke. Men sånn er det. Så nå er det på med Spotify, musikken høyt, og så tid for rydding. Hvorfor har det seg sånn at man aldri går tom for klesvask? Jeg synes jeg vasker klær og vasker klær og vasker klær, og likevel så blir skittentøyskurven aldri tom. Jeg tror han er sånn magisk, sånn de bare fyller seg på. Når jeg tar noe ut, så kommer noe nytt inn. Men ja, man får bare vaske klær da. Da sier vi natta. Guro har allerede gått og lagt seg. Jeg skal gå og legge meg. Det er jobb igjen i morgen. Klokka er bare 10:55, og jeg skal ikke på jobb før 1, men jeg har ikke fått så veldig mye søvn i det siste, så det er greit å gå og legge seg litt tidlig når man merker at man er trøtt. Det er det jeg gjør feil. Jeg er ikke noe flink til å gå og legge meg når jeg merker at jeg er trøtt. Det er liksom jeg sitter til jeg blir våken igjen, og så blir jeg sittende oppe halv natta. Så i dag så tenkte jeg at prøv å være flink. Så nå som jeg merker at jeg er trøtt, så går jeg og legger meg. Men vi ses igjen i morgen, og så snakkes vi. Natta!